instituttet, med også med oss Inga Beyer Eng, for det handler altså om, om de unge. Men vi begynner med deg likevel, Bjørn Gullvåg, direktør i helsedirektoratet. Ut fra det som dere har sett, hva ser du er det umiddelbare viktigste læringspunktet for dere før en neste pandemi? Det vi har snakket om nå er jo et veldig stort læringspunkt, barn og unge, og hvordan barn og unge håndteres gjennom en stor krise som dette. Så, og der har vi også mye å gripe fatt i, sånn at det er en av de tingene vi vil ha stor oppmerksomhet på. Men også innvandrerhelsespørsmål, hvordan vi har klart å kommunisere med innvandrerne. Og så er det jo viktig dette med roller, som Øystein Olsen var opptatt av. Ikke bare mellom oss og FHI, men også mellom underliggende etater og regjeringen, og hvordan beslutninger skulle treffes, grunnloven mot smittevernloven og helseberedskapsloven, hvordan det kommer til anvendelse. Så her er det en selvkritikk fra dere? Ja, i den forstand at vi må akseptere at ikke alt vi gjorde var riktig sett i ettertid, men vi gjorde vårt beste i en svært tidspresset situasjon. Mm. Og samme spørsmål til deg egentlig, Camilla Stoltenberg, stadig en studielig direktør i FHI. Hvor var det største forbedringspotensialet fra deres kant? Jeg vil kanskje trekke fram to ting. Nå snakker jeg ikke bare med FHI, men om alle aktørene på myndighetssiden. Og det er å jobbe bedre med beredskap mellom krisene, ikke minst i forkant av en krise. Vi visste jo allerede i januar at dette sannsynligvis ville bli en pandemi, og at den sannsynligvis ville nå Norge, og sa fra om det. Og sa også fra om en del av de tingene som burde gjøres for å være bedre forberedt. Men det meste skjedde likevel de aller siste dagene før 12. mars. Og nå, når det er over, men vi fortsatt vet at det kan komme nye pandemier når som helst, de kommer i hvert fall på et eller annet tidspunkt, så bør vi jobbe bedre med beredskap. Og så må vi jobbe med langsiktig krisehåndtering, og det trekker utvalget fram veldig tydelig. Mm. Og her er det fortsatt en del å gjøre. Der er det ganske mye å gjøre når det gjelder planlegge for å skalere opp, og for så vidt også for å skalere ned underveis og så opp igjen. Mm. Så dette med barn og unge, som vi også har diskutert flere ganger i dette studio i nyere tid, men Inga Beyer Eng, barneombud, hvordan burde situasjonen først og fremst da ha vært håndtert bedre? Altså Øystein Olsen nevnte jo at det var noe for inngripende tiltak, men det har jo også fått en del konsekvenser for mange barn og unge. Ja, dette er jo tredje gang da. Det kommer et utvalg som sier at vi ikke klarte å nå målsetningen med å skjerme barn og unge, og at de fikk en uforholdsmessig stor byrde. Det jeg tenker nå må vi se fremover, og da må vi ha noen læringspunkter, men da må vi være ærlige med oss selv på hva slags tiltak barn og unge hadde, helt fra starten av pandemien, helt til januar 2022, så vi må ikke pynte på det. Vi må også være tydelige på hva slags kunnskap helsemyndighetene og regjeringen satt på. De fikk allerede fra et ekspertutvalg i april 2020 beskjed om at det viktigste tiltaket, det aller viktigste, også for sårbare barn, er å holde skoler oppe, å holde tilbudene oppe. Det var det, og det ble gjentatt av en ekspertgruppe som regjeringen nedsatt etterpå, som skulle følge med på hvordan dette slår ut. De avga 15 rapporter gjennom pandemien, og disse rapportene fikk vi jevnlig, og der ser vi at de gjentar og gjentar og gjentar at det viktigste tiltaket er å holde de universelle tilbudene oppe. Sånn at helsemyndighetene hadde kunnskapen, regjeringen hadde kunnskapen om hva risikoen eller hvilken risiko man løper når man stenger. Så min påstand er at man da har veid dette, og så har man lagt vekt på andre hensyn mer enn i forhold til barn og unge. Og da kommer det ut med en sånn konklusjon. Mm. Du vil bare svare på det, Gullvåg. Mm. Ja, det er viktig at vi har for det første etterspurt kunnskapen, og vi har veid den i hvert enkelt tilfelle og drøftet den. Og jeg sier ikke at det vi har landet på hver gang er riktig. Så jeg tror Beyer Eng har rett i at vi bør nøye gå gjennom dette og se hvordan vi håndterer det. Men jeg vil understreke at det er gjort med aller beste intensjon, også når det gjelder barn og unge. Så, og så er det jo mulig at vi ikke alltid har truffet der vi burde ha truffet. Så det innser vi. For det var jo en del kunnskap om at smitten var lav blant barn og unge, for eksempel, og at de ikke ble spesielt syke. Ja, og så var det nok også slik at det var en inkonsekvens i hvordan tiltakene var rettet mot barn og unge.
Det var i perioder slik at enkelte kunne være en god del sammen på skolen, men at det samtidig var stengt fritidsaktiviteter om ettermiddagen, for eksempel. Så det var mye inkonsekvent også, og det må vi naturligvis se på. Så vi ønsker det arbeidet som du peker på velkommen, og vil gjerne jobbe sammen med både dere og FOI og andre for å ruste oss bedre mot neste pandemi. Ja, og det jeg har da spilt inn til de ulike koronakommisjonene, eller utvalget som det nå heter, det er jo at vi må se på kompetansen hos de som sitter rundt bordet og beslutter. Jeg tror at, og nå jeg høres kanskje litt voldsomt ut, men at jeg tror helsemyndighetene har for stor definisjonspakt av hva som er viktig under en krise. Jeg tror vi må være ærlige til å si at de som skal sitte rundt det bordet og treffe så inngripende beslutninger, da må vi ha inn folk som har barnefaglig kunnskap. Vi må ha inn folk fra skole, barnevern, de som kan dekke inn det. Fordi når man gjør disse vanskelige forholdsmessighetsvurderingene, som er veldig vanskelig å vurdere i ettertid, så er det en fare for at den vektskåla som går på de ikke-kvantifiserbare kostnadene, altså de vi ikke har talt på der og da, veldig fort at de vektes ikke så mye. For det er, men sier du da at du tror ved en sånn sammensetning så ville man konkludert annerledes da? Men med den kunnskapen vi hadde? Det vet jeg ikke, for de fikk jo kunnskapen fra disse ekspertutvalgene hvor FHI satt, UDIR satt, Bufdir satt, alle satt jo der for så vidt. Helsedirektoratet satt der. Så kunnskapen regner jeg med at de har fått. Men når du sitter der rundt bord og skal treffe en beslutning, det er jo noe annet. Da skulle ikke disse som sitter og har kunnskap om sårbare grupper, da burde ikke de banka på døra, men de burde ha sittet rundt bordet, så det er min anbefaling til neste krise. Jeg vil gjerne tilføye en ting, fordi det som var spesielt i dette tilfellet når det gjelder barn og unge, det var at vi hadde denne koordineringsgruppen, eller ekspertgruppen, som leverte beskrivelser av hva konsekvensene var. Det hadde vi jo nesten ikke på noe annet område, så her var det faktisk mulig å foreta en avveining og en forholdsmessighetsvurdering, og det var det i veldig liten grad for andre konsekvenser. Og det aller viktigste tilleggspoenget mitt, det er at vi visste også ganske tidlig at dette var en sykdom som var veldig lite farlig for barn og unge. Veldig få ble syke, men det ble det stilt spørsmål ved så mange ganger at foreldre var redde, lærere var redde, og det var en uforholdsmessig frykt som ble vedlikeholdt. Og analysere hva det var som gjorde at det var mulig å ikke foreta da reelle forholdsmessighetsvurderinger som tok hensyn til at sykdomsbyrden eller trusselen, risikoen der var lav, og konsekvensene var store, det er litt vanskelig å forstå. Ja, så det du egentlig sier er at det gikk for langt. Ja, vi i Folkehelseinstituttet sa jo fra om det mange ganger. Vi mente at det var riktig å stenge ned, men vi så jo ganske raskt at det først og fremst hadde en effekt for å beskytte andre grupper i befolkningen. Det kan være et godt argument, men det er i hvert fall noe som må begrenses mest mulig. Og presset gikk ikke mot å begrense dette, det gikk i stor grad mot å utvide det. Gullvåg. Ja, dette var vanskelige avveininger, og det kommer det til å være i fremtiden også. Så vil jeg jo understreke at vi var jo rådgivere, både i FHI og helsedirektoratet. Det var, i fagmiljøene våre så var det ganske stort sprik, og vi måtte gjøre avveininger der også. Det var ikke noen som på en måte satt med en fasit, og det er et interessant forslag som Beiereng har. Samtidig så var det jo behandlet i regjeringen, alle disse beslutningene, slik at det må jo være det mest kompetente organet vi har til å treffe samfunnsbeslutninger. Jo, men til det du står på meg sier, da, er du enig i at det ble for mye førevar, og da ikke av hensyn til barna, men snarere av hensyn til de de kom hjem til, eller de andre i samfunnet, og at barna sånn sett måtte betale den prisen, slik også rapporten sier? Jeg er enig at på enkelte områder, eller enkelte ganger, så opprettholdt man tiltak for lenge. Og tiltakene var kanskje ikke ideelt innrettet i en del sammenheng. Men jeg vil jo igjen understreke at dette var gjort utifra den beste hensikt med den kunnskapen og den kompetansen som man hadde tilgjengelig. Ja, det er en ting jeg savner som jeg håper da, nå har jeg ikke rukket å lese hele den rapporten som kom i dag, men det er en ting jeg har altså vært i en situasjon hvor jeg har stått som jurist opp i to kriser, 22. juli og nå. Og da er vi jo i husen, er det jo slik at man har laget noen rettsregler som vi skal følge når det er vanskelig å følge dem. Altså, man vet at i kriser så kan følelsene løpe løpsk med oss, og det er krevende. Så derfor så har vi fått noen rettsregler som vi skal følge. Og det jeg ser som likhetstegn under da, det høres kanskje litt rart ut, men fra 22. juli og nå, det er at jeg tror vi trenger en diskusjon, hva gjør sterke følelser i samfunnet med oss? Ikke bare mann i gata, men hva gjør det med beslutningstakere, hva gjør det med
media, og hvordan påvirker det oss? Fordi det påvirker oss, og jeg tror justen er utilstrekkelig hvis vi ikke gjør oss bevisste på hva det, de sterke følelsene bringer av sted. Og i dette tilfellet her, så var det frykt. Frykten, ja, og da... Og da er det, det er i hvert fall det jeg ser nå med disse forholdsmessighetsvurderingene vi har snakket om. Vi må være liksom åpne for at alle lar seg påvirke, men hvordan skal vi håndtere det når vi er satt til å treffe svært viktige beslutninger? Og de rettssikkerhetsgarantiene, de er jo egentlig på en måte der under krise vi blir satt på prøve, for det er da det er vanskelig. Hvordan er det svaret til før vi bytter panel? Nei, jeg vil ikke svare på det. Jeg synes det er et veldig interessant synspunkt, og det er ingen tvil om at følelser spiller en stor rolle i slike situasjoner. Da takker jeg dere av, helsedirektør Bjørn Gullvåg og direktør ved FHI Camilla Stoltenberg, og så blir du sittende, Inga Beiring, så skal vi få inn to politikere, for det ligger mye politisk ansvar i mange av disse avgjørelsene. Og jeg vil holde fortsatt litt ved nettopp dette som handler barn og unge, for det er jo også i rapporten en del sammenligninger gjort mellom Norge og Sverige. Men hvis vi da ser på de konsekvensene som pandemien særlig